I disse dagene så trenger de fleste av oss bevegelse. Så jeg har tenkt å dele to sekvenser med dere, som er to tradisjonelle yoga solhilsener. Så den første er en stående, så hvem som helst kan gjøre. Så den begynner med fotsålene litt fra hverandre. Kjenn at du finner en god og rett holdning der du trekker magen litt inn for armene langs sidene. Åpner litt opp i brystet. Og så beveger du deg med pusten med å trekke armene opp og se opp. Og puste ut, bøy fra hoftene og heng ned. Her forlenger du deg fram sånn at du får bruke ryggen din, nesten så du svaier ryggen, og puste ut, henge forover. Så ruller du deg opp, tung i overkroppen, så du må bruke beina, puste inn, løfte armene, se rolig opp, og puste ut og få armene langs sidene. Så gjør gjerne den noen ganger, så du kjenner at du finner din måte å gjøre den på. Så viser jeg nå solhilsen A. Så er litt mer dynamisk, litt mer utfordrende. Puste inn, få armene opp, og puste ut og bøye forover. Helt inn. Strekker deg langt fra, så du får tak i magen, går eller hopper bak. Så senker du deg ned med albuene tett i chaturanga. Puste inn, strekker deg godt opp. Her løfter du lårene, ser opp. Og puste ut, skyver bak. Vanligvis så står vi i denne i fem rolige pust, der du finner stabilitet. Der du hviler pusten, skyver hælene bak, skyver godt fra gulvet, løfter sittebeinet opp. Nå hopper jeg bare, men du kan også gå fram. Forlenge deg langt fram og puste ut. Trekker deg helt inn. Kommer opp, se rolig opp og puste ut for armene ned langs sidene. Så denne solhilsen kan du godt gjerne gjøre opp til fem ganger, så er det en veldig fin måte å få bevegt kroppen. Namaste.